بن عبد مطلب بن هاشم بن عبد مناف القريشي، وأمه آمنة بنت وهب أرضعته أمه آمنة بنت وهب، ثم ثويبة الأسلمية، ثم حليمة السعدية، حادثته أم أيمن الحبشية. هاجر من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة، فاستقبل أهلها بقصيدة مطلعها طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله أيها maanta waxaa noo joogto ugu yaraan 10 nin oo culummada la yaqaano ah. waxaa noo joogo sheekayna weyn sheekh cabdiraxmaan sheekh muxidiin alceliyi loo yaqaano. waxaa noo joogo sheekh cabdiraxiim oo noogu yimid Stockholm. waxaa noo joogo sheekh xasan sheekh maxamed gacnagaab oo noogu yimid London. waxaa noo joogo sheekayna sheekh axmed cabdikariim oo noogu yimid magaalada Haldan oo aniga sheekayga ah. waxaa noo joogo sheekh saciid oo noogu yimid magaalada Buyuukan. waxaa noo joogo ina sheekh cumar oo noogu yimid magaalada Göteborg. waa sheekh xasan sheekh warwaarkiis. waxaa noo joogo oo hadda soo galay dhawaan oo nala soo xiriiray sheekayna weyn sheekh cabdullaahi leegadheer. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا وخيرتهم من خلقه ومصطفاهم من رسله وخاتم الأنبياء والمرسلين أرسله الله رحمة للعالمين الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه. Morten Halvorsen skal si et par ord til oss. Og jeg ønsker ham velkommen til mikrofonen. Jeg må takke for invitasjonen nok et år. Jeg har jo vært her noen ganger før. Og miljøet i Notodden veldig aktivt og har denne sammenkomsten hvert år. Det veldig bra.
Det veldig bra at vi har et flerkulturelt miljø i Notodden som også vil invitere lokalbefolkninga. Og da det vel vi i Notodden kommune da, som har vært politikere og sånn der, dere har spesielt invitert. Så lykke til med arrangementet deres. Tusen takk for invitasjonen. Ja, kjære alle sammen, takk for invitasjon til fest. Jeg må nok innrømme at jeg var ikke helt sikker på hva slags fest det kom til. Men det ikke første gangen jeg sammen med mange av dere som her. Jeg var ordfører i Notodden i tida 1999 til 2007. Og da var det kanskje mange av dere som kom til Notodden. Jeg kjenner dere igjen i hvert fall, og i løpet av den perioden så var jeg invitert på fest i Heddarsvegen. Og det ga meg en spesiell opplevelse. Ja, den virker. Da vil også jeg først og fremst takke for invitasjonen. Jeg ikke så heldig som Bjarne Bakken og Morten Halvorsen. De har vært med, vet jeg, flere ganger. Men det første gangen jeg her. Men Lise Vik, forhenværende ordfører, har jo deltatt flere ganger. Og dette her også for oss i Notodden kommune, og jeg som ordfører, svært viktig for oss å delta. Nå det sånn at vi i Notodden og Notodden kommune, vi ønsker å være best mulig i forhold til å ha et flerkulturelt miljø, og at dere også skal ha det best mulig. Jeg ser det som en selvfølge at i første rekke Mose og jeg vil fortsette å ha god kontakt fremover. Det helt nødvendig for oss. Det da vi kan skape noe sammen. Så det arbeidet kommer vi til å fortsette med. Og helt til slutt så vil jeg ønske dere lykke til med kveldens arrangement. Og jeg gleder meg til å være sammen en stund fremover. Takk skal dere ha.